Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så vinner Barbixel. Vi skal spille mer Skywars på kanalen, for dere spør jo i alle retninger her om vi kan spille enda mer Skywars, og det kan vi selvfølgelig. For en ting som kommer til å komme veldig ut på kanalen min, det er Skywars, og her har vi PvP FunkyCraft. Hello, how you doing? Jeg håper du har en fantastisk dag. Håper jeg kan gjøre den enda bedre med at jeg legger til litt video av Skywars her nå. Så jeg, oi, han skriver faktisk record, du. Sånn, hei sånn, og så skriver Nordvind. Hei sånn, ja, du får bli med, oi sånn. Du får bli med, vet du. Sånn, så, som frem som ikke vet det, så har jeg faktisk klart å ødelagt resten av mitt. Så det må jeg gjøre nå, er å ta litt grann tape. Og så må jeg åpne her nå. Sånn. Og så taper jeg fast under der. Skjønner du, akkurat det er å tulle tepen her, sånn. Der. Ja, det er ute. Nei, men ok, nå skal vi spille PvP FunkyCraft. Vil du bli med, eller? Vil du bli med, kompis? Skal du bli med? Kom da. Kom da, vil du trene på litt game? Ikke? Kom da. Kan vi spille sammen? Skal vi spille? Skal vi spille mot hverandre, kanskje? Skal vi gjøre det? Kom igjen, klikke på 1, 2 og 3. Vi kjenner noe. Kom med. Ah, kom ikke med, sørre. Ah, det var trist å sa. Nei, men ok, yes, jeg velger Kitty Hunter. Så skal vi prøve å komme i gang med det. Ta kiste her nå. Oi! Vi får jo bra ting med en neste gang nå. Hva er det for noe speeder her? Ok. Det er swift neste, ja. Det er veldig. Ok, men her skal vi få til kiste som er under her. Jeg har fått også... vi får jo egentlig ganske masse bra her nå da. Ohoi! Det er jo kult. Det er jo herlig. Det er bra at vi får masse ting her. Det er bare speed her. Kan vi ta med oss resten av steinen her nå. Så bygger vi oss kjapt over til midten her nå. Så vi ikke... datteren og sånn, så vi kan komme oss først til midten. Det tror jeg er taktisk, og det tror jeg er ganske lurt. Kan bare skyte den ut igjen borti her. Men det som jeg egentlig mest redd for nå, det er at den her... Han har sikkert noe sånn der, ja. Det er det som problemet. Men jeg har også en bue av kompis, har jeg. For der har vi en blaze, den er ikke så veldig mye, så bryr seg om. Jeg har en bue av kompis. Her er en bua også. Så lenge han her ikke har skytt på oss, så skal det gå fint. Så lenge han her ikke har skytt på oss. Og sånn. Sånn. Jeg tror det er nærmere for at han klarer å skytte oss ut også. Vi ser om han kommer opp til midten her nå. Skytter vi den en gang. Da tok vi en. Her er det. Da er det vi har den. Wow, spring nå, bare spring. Sånn, så må vi bare få den litt rett vekk. Han har et annet diamantsverd her. Hva er det for noe? Nå kommer han over han der andre kiss nå. Får bare trace han litt rett ut her nå. Og så får vi han over her. Det vet du. Herlig, ok. Oi, sånn. Oi, sånn. Vi tok en. Herlig. Da fikk vi alle fra han. Jeg tror han brukte litt for mange endepulser, faktisk. Han brukte, tror han brukte halv for mange, også. For han, oi sånn, nei, pil han med, kompis. Sharpness 1, sharpness 1. Trenger vi ikke det, det trenger vi ikke, Men pass på så ikke kommer folk bak oss her nå. Da tenker jeg egentlig ikke bare gjør sånn her, sånn. Sånn at vi ikke kommer bak oss, for da hører vi det. Når folk kommer nå, så bare hører vi, og så kjapper vi oss og prøver å komme oss vekk så fort som mulig. Ok, flop detection, den kommer vi ta, da har vi fulgt Diamond Armor, det er supert. Oakwood, kan vi bare bytte ut med det. Oi, sånn, au. Må ikke skyte meg, kompis. Må ikke skyte meg. Det er vondt å bli skutt på. Det er bare vi to igjen. Ok. Jeg begynte å lure seg. Da skyter meg ned også. Ja, det skal han ikke gjort da. Ikke skyte meg ned. Det blir refill her nå. Ja, der blir refill. Daskeballen! Ja, jeg har savnet deg, daskeballen. Jeg har savnet daskeballen. Så masse. Jeg har savnet daskeballen så masse. Ja, jeg har savnet så masse. Daskeballen er tilbake. Ja. Bygd over nå, kom igjen. Jeg skal ikke, kom igjen da. Nei, oi. Daskeballen er tilbake. Ja. Daskeballen er tilbake.
Vi prøver å få den ut som at den ikke liksom... Wow. Noen, noen ut, kom igjen. Daskeball. Wow! Nei, å, på andre siden, hva skjer? Vi bytter jo plass, jo. Lol. Vi bytter jo plass, jo. Ikke ta meg. Nei, det er ikke daskeball. Det skal ikke daskeball. Dask. Wow! Vi dasker den ut. Ja, da med daskeball. Vi dasker den ut med daskeball. Woohoo! Wow! Vi fikk daskeballen og tok den og smekket den ut, altså. Vi tok og dasket den rett ut av vann. Superkult, dette. Superkult. Vi skal ta en game test, skal vi gjøre. Kanskje vi kan ta rekt to sikker også. Spørs litt grann jeg. Men sånn at jeg er super, altså. Jeg er happy som bare det. Jeg fant daskeballen og klart å utnytte og bruke den. Så jeg er egentlig super fornøyd. Ok. Kom igjen nå. Skal vi se nå. Begynner å bli litt sånn litt klar her nå. Og hvem kan putte den i inventoren øverst? Der, slit, du får poison. Har vi litt mat her også. Kan vi også ta en fishing rod. Har vi noe mer da? Vi har under her har vi et sharpness-sverd. Og to her, og en power 3 med noen pile som er ganske viktig kanskje å få med seg. Ok, da prøver vi å komme oss over her nå. Vi kunne ikke over dit, men da går vi uansett over hit. For nå skal vi ta han her fyren som er her. Jeg vil se, kanskje vi kan, skulle du si. Men kanskje vi kan ta oss utnytt av å bruke en poison på han. Men så ble han poisonet. Det ble han, vet du. Åh, vi tok ham to skudd. Herlig, ok. Da kan vi komme oss over igjen. Vi bare lekte litt med han der. Med poison, så kan vi bruke... Utnøst oss av han der, han er en snømann. Oi, han er på toppen av verden her. Skal vi se, får vi til å ta han. Han går ut i alle fall, så er det en T her. Nå er jeg begynner å bli litt rannredd her nå. For at han skal slå ta med. Men han prøver i alle fall. Jeg tar han i stedet for, og så er det en annen her også. Som jeg svært ikke tror vi klarer å ta. Nei, vi klarte ikke å ta han. Han tok og knyttet på oss. Og det var ikke bra. Men vi kan ta en T. Kan vi gjøre på jungelbanen. Det er superartig. Jeg skal se om jeg fikk en melding her også. Den er faktisk en... Oho! Jeg fikk faktisk en... Skal vi se da. Jeg fikk faktisk en liten melding her også. Fra en liten kompis. Så det stiller jeg. Det liker jeg. Ok, jeg skal se om Diamond Boots får ganske bra støff allerede. Regeneration, det er noe vi trenger. Kan gå under her. Utsett blokken her nå. Nei, sånn. Og så får vi noe som jeg frykter for. Vi får ikke en chestplate. Det er noe jeg frykter veldig mye for. Ok. Så får vi komme oss over da. Jeg har en swiftness. Det trenger jeg for å da... Nok ut om her, skal vi se nå, kommer du over hut nå, så har du en chestplate, det har du til. Nå må jeg nok deg til, sørre, beklager, men da vil jeg altså ha chestplaten din, men det fikk ikke jeg. Åh, jeg skulle ha chestplaten hennes eller hennes. Åh, det var, det sved litt drang. Ok, jeg kan bytte ut hjelmen i alle fall med en litt annen bedre hjelm. For jeg prøver i alle fall å komme meg over her nå. Min han her ikke skyter meg ut. Hvor inn han er. Jeg vil ha chestplaten hans, ja. Han vil ha. Kanskje vi skal utfordre den i en skikkelig duell. Wow, kanskje ikke. Oi, skal vi se. Får vi ta han. Vi har ikke chestplate. Og da døde vi selvfølgelig. Jeg tror ikke han hadde så veldig mange liv igjen. Jeg husker ikke hvem som drept oss. Kanskje Lord her nå. Han hadde 6 liv igjen. Ok, han hadde ikke mye liv igjen. Han hadde kanskje 4 liv igjen. Vi tok den veldig nærme. Det var det nærmere før vi tok den i alle fall. Og... Vi kunne ha tatt den. Men det klarte vi ikke. Ok. Skal vi se nå. Vi får komme oss på en ny match her nå. Hvor vi får litt andre ting. En chestplate i omgangen her, siden at jeg er veldig gira på å få en chestplate. Siden det er veldig viktig å få med seg. Det fikk vi med en gang. Det er bra. Få litt mat her også. Dram chestplate, dram leggings. Få noen overkodplanks her nå. Kan vi bare kjappe oss rett over til fienden vår. Men på andre siden her nå. Og så kan vi bare ta han. Har du sverd eller? Du har sverd, vet du. Men du får ikke til å slå meg. Ja, du fikk til å slå meg, men ikke så mye. Vi klarte i alle fall å ta han.
Passer vi en anvil her nå. Sharpness 1, Sharpness 1. Har vi noen XP levels, da vet du, da kan vi kombine dem til Sharpness 2. Da får vi et hakk i bedre stadien. Det er også ganske lurt. Litt minitipp her nå, så vi får Sharpness 2 i stedet for 1. Og så, nei, det her er ikke noe champ table, tulla. Det er et, det er en anvil. Vi tok faktisk ikke, jo, tok vi ikke, ja. Nei, vi gjorde kanskje ikke det. Jo, what? Kan vi ikke gjøre sånn, eller? Hæ? Ok. Prøv her nå. 19, 20. Ok, Sharpness 1, Sharpness 1, Sharpness 2. Tar vi den? Sånn. Hæ. De vil tydeligvis ikke la oss få ta sverdet. Det er snort. Det er snort. Det synes jeg var litt rart. Hvorfor vil de ikke la oss ta... Hæ? What? Jeg skjønner ikke. Hvorfor vil de ikke la oss ta... Det så du ikke, det så du ikke. Det så du ikke. Det så du ikke. Jeg gjorde ikke det der. Ok, just split med en gang. Bue. Sånn, der, to, der, der. Oi, oh, shit, oh, hei, oh, hei. Du var kjapt, kompis. Du hadde hastverk, ser jeg. Du ville gjerne ta meg og død med en gang, ser du som også. Skal vi se, ikke kaste en søbele, kompis. Ikke gjør det. Tok vi den på to skudd. Du er kompis. Jeg tar noen blocks faktisk. Hadde noen blocks. Ja, 8 stone. Kjenner noen kompis her også. Som har veldig lyst på krig. Som vi tok. Han feilet. Vi tok en. Herlig. Og nei, da du. Åh, det var akkurat det der. Vi er bare sånn her. Ha det bra. Ha det bra. See you tomorrow. Ha nattene. Ok. Skal vi se nå. Nå er det ikke mange her igjen, altså. Nå er det ikke mange igjen. Det var spennende. Det var faktisk veldig spennende nå. Det var plutselig mange som skulle ta meg her nå. På en gang. Men det fikk de til deg. Nordavind stoppet jeg. Møtte med vinden sin. Ja. Akkurat det. Vi skal komme oss opp på andre siden i hvert fall. Eller vi kan komme oss til midten nå. Kan vi gjøre. Det ble målet vårt nå. Komme oss til midten. Men vi tar ikke fullt liv, vet vi. Så det er et bittelite problem, men jeg tror i hvert fall vi kan komme oss i midten i tide. Før i hvert fall noen kommer. Hvis han ikke er noen i midten, håper jeg ikke noen i midten. Skeletten meg. Der, plasser på den her. Er det ingen som har vært i midten der? Det er ingen som har vært i midten. Hvorfor ikke? Hvorfor er det ingen som har vært i midten? Det var rart. Hvorfor er det ingen som har vært i midten? Det var, ja, det var egentlig ganske rart. Hvorfor ingen som er til midten? Ja, men jeg skal ikke så klage. Jeg synes egentlig det er ganske bra at de ikke har vært til midten. Men etter et eller annet under her, for jeg tror jeg har en følelse på meg, og jeg synes jeg så at det er noe under her. Under på deres skildpadden, eller hva det ender her. Boop, boop. Så vant vi en gang. Vi vant en gang. Så da tror jeg egentlig, det var litt artig, skjønner du, det var litt artig. Så, ja, jeg synes det egentlig var ganske artig å spille Skywars igjen. Det er et superart game mode som jeg spiller ganske masse. Jeg gleder meg egentlig veldig mye til kveld, for at solen her nå, den skal vekk. Den skal ikke jeg ha lenger. For i ettermiddag, eller om noen timer nå, to timer eller sånn, så skal jeg ned i byen, og så skal jeg hente stolen min, som jeg har på reparasjon i 3 måneder. Nice, jeg må si tusen takk for så videoen. Da får ikke en tommel opp, det har vært superkoselig om du kunne gjort. Du får kommentere, så får du abonner, snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Du får ha en fantastisk dag videre. Ha det bra.